Da måtte du ta ut den titanskruen. Ta den ut, da. De trenger en riktig kirurg. En kirurg. En som kan påta seg jobben. En som jobber svart, vet du, så er det billig. Men det koster penger, det. Da får vi forsøke. Men han skal trekke ut en titanskrue. Vi trenger en svart, en som jobber svart, en riktig kirurg. Ta bort alt ihop til Fersen, han gjorde det billigast. Hvem? Hvem gjør billig? Hvem? Fersen. Ja, han kan vel bruke en tannleker din. Titanskrue, er det? Ja, hva faen skal med tennene til? Fersen tok ut alt. Nei, titanskrue. Titanskrue i hoften, ja, hoften. Ja, lårbjørnshalten. Det kan jeg si at det gitt en hjelmsprint for faen hos medel, det blir billigast. Ja, men faen, det skal ut, han må da ut, han skal ut jo. Skal dra han ut, ikke inn. Du skal ha en uttasse. Vi har gått en smed. Vi har gått en smed og dra ut. En smed. En grå smed. Han fikser det for deg. Ja, så gjorde du før. Ja, han vil ta en grå smed, vet du. Har du opereret, da? Ja, hvis han har veldig. Han tog med en salen for 10 år. Han har flukt meg i vinter. Slåks du? Men er det ikke bra nu, da? Nei. Altså, de skal ut, de skal ut, de skal ut, de verker jo. De skal ikke inn, han skal ta flere skruer. Men det går bra så lenge han går og seter på Namjul. Hvor mange skruer har du, Hasse? Hvor mange har du? En eller to? To, ja. Men jeg kan ta det ut. Jeg kjører utgjengen, det kan ta det hvis du vil. Ja, hvis faen kan det være. Det kan vi ta i kveld, vet du. Skal du operere det sånn? Jeg har sånn, ja, riktig. En grov tang, tar du med tang, bare faen, ingen problem til. Det er vel ok. Ta med litt whisky til, så drar vi ut det. Du kjenner ingenting. Så bedøver jeg det. Jeg bedøver han i whisky. Jeg går ikke til å drikke whisky. Nei, jeg bruker ikke kognak. Ja, da får du kognak da. Da får du kognak. Ja, da tar vi ut det her. Vi tar det i kvelden. Vodka. Ja, glykol da. Glykol? Nei, det får du ikke. Det er litt dårlig. Jeg tror det brenner, så jeg gjør det litt pannet der nede. Fy faen, hva bra det er. Det her må vi hitte på en nå, Hasse. Vi må få ut den skruen der. Lenge åpner, jævla. Det går ikke. Ja, det går ikke, vet du. Nei, det må være brennende. Rett i 96 års brennevin. 96%. Går det der inn på datan, det? Ja, selvfølgelig. 96% brennevin, det bedøver alt, vet du. Flaske norsk brennevin. Den tar vi. Den kjenner jeg igjen. Gjør det? Ja, du. Har du drukket 96%? Du, det har jeg gjort. Ja, da tar vi den da. Jeg skaffer den i kveld. Men la spis og komme. Jeg fikk helt liter på den norske brennevin. Ja, det fikser vi. Han kom an til tullet, så tog de alt jo bare. Ja, sånn, det skal. Ja, men vi tar flyplan. Flyger med en helikopter. Martin Skanke fikser det. Helikopter for Oslo. En hel låde med 96% brennvin. Ja, det har jo ikke fått dårlig på her, helikopter. Nei, nei. Bakgrunnen her. Nei, det får de aldri rede på, vet du. Det får vi ta send, Hasse. Så lenge som du ser meg gå i fri, så har vi ikke hit. Nei. Nei. Ok, i kveld. Ut med...